Hallo, hallo folkens! Dette er Dreamy Morten, og velkommen tilbake til nok en episode av Sly Cooper og Thievius Raccoonus. I forrige episode så gjorde vi to oppdrag på andre siden av denne tunnelen her, men nå skal vi gå videre i Sir Ollies verden og utforske flere oppdrag som vi kan fullføre. Så da begynner jeg med å løpe opp her, det er sikkert noe spennende vi kan finne her oppe. Ah, nok et Sly-liv som ikke vi har nok av de allerede. Jeg sverger at denne verdenen er full av ekstra liv, så hvis du vil fylle opp med ekstra liv, så dra hit til verden 1. Her er det jo overalt. Så vi ser vi har et oppdrag der borte, som voktes av den lommelyktvakten, og så har vi et oppdrag her nede, som voktes av han ninja-kastende beveren der. Og jeg merker det når jeg beveger på kikkerten min, at jeg burde endre på innstillingene for kameraet. Så her har vi da kontrollene for kikkerten, for turrets og for jetpack. Og her ser vi at alle er jo stilt inn på at hvis du beveger spaken opp, så ser du nedover på alle sammen. Så, men vet du hva? Opp er ned, og ned er opp. Slik skal vi ikke ha det. Så vi får heller bytte om på at opp er opp på alle sammen. Så ja, da har vi endelig fått gjort det slik som vi skal. Jeg vet ikke hvorfor innstillingen ikke var slik sånn fra før av. For det burde de være. Altså, opp skal være opp. Det er dagens sitat. For det er så teit når du ser i kikkerten, og så beveger du spaken oppover, og så beveger da kameraet seg nedover. Altså, hvorfor? Det er jo mye bedre at den beveger seg i den retningen du faktisk peker med spaken. Så ja, det var bra. Det skulle jeg egentlig fiksa på begynnelsen av Let's Playen, men jeg fiksa det nå, i hvert fall. Så her har vi da Treasure in the Depths, altså skatten i dypet. Og dette oppdraget her er litt annerledes enn de andre, for dette er jo faktisk et minispill. You found it, Sly! This is where Raleigh's gang of crabs stashes his sunken treasure! Use your sub to blast him! The left analog stick controls the sub. Give it a try! Great! Use the right analog stick to fire its gun! Uh-huh, that's it! Remember, you can always drive the sub in one direction while firing in another! To earn a treasure key, you'll need to collect all 40 chests! Do not let a crab take one into a tube! Ja. Så i motsetningen til alle de andre oppdragene vi har spilt gjennom så langt, så er dette da et minispill som har en helt annen type gameplay enn det som vi er vant til. For her sitter vi da inne i en ubåt, og så må vi skyte på disse skattekistene for å samle dem. Og skattekistene er jo da bevoktet av alle disse krabbene som du kan se. Og jo flere skattekister jeg får tak i, jo flere krabber kommer ut av rørene for å prøve å stikke av med dem. Og da jeg var liten og spilte igjennom dette minispillet her, så synes jeg faktisk at dette var ganske vanskelig. For det var veldig mange ganger at en krabbe klarte å stikke av med en skattekiste. Og hvis bare så lite som én krabbe stikker av med en skattekiste, så må du gjøre hele oppdraget om igjen. For da har du feilet. Så det jeg anbefaler da, en strategi som jeg lærte var mye mer effektiv, var det at du burde ta ut alle krabbene først, før du skyter på skattekistene. For på den måten så fjerner jo du all risiko for at en krabbe kan stikke av med en skattekiste. For jeg pleide, de første gangene jeg spilte dette minispillet, så pleide jeg alltid bare å skyte rett på alle skattekistene med en gang, uten å ta så mye hånd av krabbene. Og da klarte jo selvfølgelig en eller annen liten snik å stikke av med en skattekiste. Så derfor anbefaler jeg å gå spesielt når det kommer veldig mange krabber, sånn som nå, og gå etter de først, før du tar skattekistene. For nå som vi har veldig mange skattekister, så kommer det mange, mange flere krabber. For det blir vanskeligere og vanskeligere etter hvert som du får flere og flere kister. Skal vi se, oi. Og der, det var så vidt. Jeg klarte å få tak i den ene skattekisten der. Det var så mange skattekister og krabber i veien, men jeg klarte faktisk å skyte den ene krabben der. Som holdt på å stikke av med en skattekiste. Og du ser når vi har fått tak i alle 40 skattekistene, så gir resten av krabbene bare opp, rett og slett. De ser at det er jo ikke noe mer å kjempe for. Så da prøver de å gjemme seg bak klørene sine. Og da har vi 20 liv allerede, siden det er såpass mange liv i denne verdenen her, så får vi ganske høyt antall liv allerede, selv om vi er ikke ferdig med første verden engang. Og neste oppdrag er der borte på taket, som dere ser. Så vi får komme oss bort dit. Jeg har nok en lommelyktvakt vokter over her, så vi får passe på å ikke bli sett av han. Gjemme oss bak pipa, så kan vi ta han og slå han.
det. Så da skal vi inn i neste oppdrag. The Gunboat Graveyard. Og dette er da et sånn vanlig, klassisk oppdrag, slik som vi er vant til. Ahoy, Dockhands! Capital job unloading that cargo last night. You're the crown jewel of my operation. Do me the service of proving your worth yet again by protecting the treasure key that I've stored down there. It appears there's a prowler. Ja, som dere hørte så snakker Sir Rolly til vaktene sine gjennom den høyttaleren. Og han ber dem om å passe ekstra godt på den skattenøkkelen på slutten av banen, så ikke jeg stikker av med den. Så her ser vi at to av flaskepostene er bevoktet av dette søkelyset da. Og her ser vi at det er jo faktisk ingen lampe som søkelyset kommer ut av, og det er, ja, det er det jo heller ikke på noen av disse andre lysene, så lysene kommer jo bare ut av ingenting. Det er jo ingen lampe som faktisk sender lyset ned på oss, så det er jo rart at det er jo en ting utviklerne av spillet kunne lagt til. Lamper som faktisk sendte ut lyset, i stedet for at lyset bare kommer ut av seg selv. Men, det er jo et gammelt spill, så ja, jeg skal ikke klage. Så da har vi allerede 11 av 20 flaskeposter. Så vi får ta og snike oss videre her. Og der har vi jammen med et øye som holder øye med oss. Det er egentlig litt creepy måten den stirrer på oss på. Og det, ser du da, her, dette er jo, ser du mange fly som henger opp i luften med disse kjettingene. Så du må jo lure på hva han Sir Rolly skal med alle disse flyene som da... Tydeligvis så fungerer motoren fortsatt, eller propellen. Propellen fungerer jo fortsatt på disse siden de spinner, men alle vingene er jo bare kappet av. Så jeg lurer på hva Sir Rolly skal med alt det egentlig. Og her har vi nok en lommelyktvakt, og jeg skal vise den kule manøveren, stupbomben. Der vet du, et perfekt sted du kan bruke den til å slå ut den vakten. Jeg tror jeg skal klatre opp og gjøre det samme på den vakten her, bare fordi det er kult. Så hvis vi hopper opp her, kan ødelegge disse og få litt ekstra cash. Så skal vi ta ut han også med stupbomben ovenifra. Boom! Så vi beseirer vaktene med stil, for å si det sånn. Så her har vi da de siste flaskepostene. Håper ikke jeg har glemt noen. Ok, jeg får passe på så jeg ikke ramler ned i vannet her. Sly kan jo ikke svømme, som sagt. Og de rottene, de stikker alltid av før jeg klarer å få tak i dem. Oi! Her har vi nok en av de beverne som liker å ta mageplask. Jeg liker det. Kreativ måte å prøve å ta kverken på meg. Ok, nå er det flere rotter. Skal se om jeg kan være kjapt nok til å prøve å ta dem. Uten at de stikker av. Skal vi se da. Oi, alle vil jo løpe ned mot hullet her. Så nå løper de egentlig bare mot meg. Så det var jo veldig convenient for meg da. Skal vi se. 99, der. Nydelig. Enda et ekstra liv. Ikke det at jeg trenger det da, men... This one was cake. Input 719. 719, den skal bli, Bentley. Så jeg lurer på hvilke power-up vi får denne gangen. Får håpe det er noe spennende. Oh, you're lucky, Sly. This page features Karen Cooper... Myntsuger. ...coin magnet technique. All she had to do was stand near money, and it would magically jump into her purse. From now on, you'll automatically collect any coins you come near. Wow. Så denne power-upen fungerer da som en magnet. Så vi trenger ikke å være helt borte i myntene for å samle dem. De vil bare da, så lenge vi er bare litt i nærheten, så vil de magisk hoppe opp i lommen vår. Så det er jo veldig bra. Så du kan da si at hitboxen vår for å treffe myntene har blitt utvidet da. Men da har vi jo alle skattenøklene som vi trenger for å låse opp kanonen. Så da tar vi og gjør det. Hit the select button to bring up your mission map. From there you can check out the stats on places you've been to and also take some shortcut warps to get around faster. Ja, så vi kan bare bruke select-knappen til å åpne kartet. Det kan egentlig vise, det har jeg ikke demonstrert enda i denne serien.
Så, ved å trykke på select-knappen, så får du opp et kart over det området vi på, og her kan vi teleportere da, til alle de ulike oppdragene som vi allerede har fullført. Så dette kartet kan du da bruke som en snarvei til å gå til et tidligere oppdrag som du har fullført. Men du kan ikke gå til de oppdragene du ikke har fullført enda. Jeg liker det, han bare kaster alle 7 nøklene på en gang, og så låser opp kanonen. Og der var det et liv jeg ikke samlet, men... Jeg samlet det tidligere, men ja, det respawner jo hele tiden. Så da ble vi skutt opp i dette luftskipet til øyet av stormen. How delightful! We have a guest. The only thing is... I hate unexpected guests! Listen, Raleigh. Wipe up my family and steal what's mine, you better expect company. Oh, I'm ever so sorry. How sloppy of me not to finish the job. Obviously, we should have snuffed you out as well. So, without further ado, let me make amends by what? Bloating to gargantuan size and squashing you like the insignificant bug that you are. Bring it on. Ja, kom igjen, Rolly. Så da har vi endelig vår første bosskamp her i Sly 1. Og jeg veldig glad i bosskamper. Det liksom en fin konklusjon på den verdenen som vi nå har vært gjennom. Ved å beseire lederen, da, kan du si. Og alle disse... Nå ser du at alle plattformene bare forsvant ned i vannet. Så for hver gang vi slår han, så ser det ut som det kommer til å bli vanskeligere og vanskeligere, da. For oss. Men da har vi tatt han 2 ganger. Og helsen hans går ned ganske fort, som du ser på det meteret til venstre. Så nå i denne fasen, så vil hver plattform som han lander på, vil falle ned i vannet. Så da... Oi, der gikk jeg en plattform for mye. Ok, men da tar vi en runde til med Sir Rolly da. Så han hopper fra plattform til plattform her, og så mener jeg at han kanskje stopper på den. Ja, det var riktig nydelig. Og alle de andre plattformene forsvinner igjen. Ok, da må vi få bli her da. Oi, han har vist et nytt triks denne gangen. Bruke tungen til å angripe oss. Ganske lett å hoppe over da, egentlig. Det er alt! Du har bitt meg! Vel, gloat all you want, Sly Cooper. You're no match for Mugshot, my frosker cohort in Utah. You'll see. Mesa City is so well guarded, a snake couldn't slither in without setting off alarms. Raleigh's section of the Thievius Raccoonus held detailed instructions on how to perform my ancestor Ryoichi Cooper's Ninja Spire Jump, a technique he developed while sneaking into the thickly fortified castles of feudal Japan. Finding a way off Raleigh's boat got a little tricky with the untimely arrival of Inspector Fox, who, failing to find me, busted Raleigh and his crew. With the storm machine out of commission, boats found their way back onto the ocean, and the mystery of the Welsh Triangle faded from memory. My gang and I loafed around England for a while, enjoying the pleasant weather, and then headed back home, excited for our next heist. I took the liberty of pinning your mission map up on the wall. You can use it to warp directly to any levels you've already visited. Du ser jo det. Bentley snakker, men han beveger jo ikke på leppene sine, så hva slags nonsens er det, egentlig? Men ja, da var vi ferdig med Sir Rolly's verden, og vi har 7 av 7 nøkler, 6 av 6 velv, og så er det da 0 av 6 sånne tidsglass, eller tidsur. Og de timeglassene, de skal vi ta senere i Let's Playen, tenkte jeg, men så vi kommer tilbake til dem senere. Så ja, da har vi... egentlig fullført verden nummer 1. Så da, i neste episode, så går vi over til verden nummer 2. Og den har vi her da, så her har vi kartet hvor verden 2 befinner seg. Så da, tusen takk for at du så på, så snakkes vi i neste episode av Sly Cooper og Thievius Raccoonus. Ha det bra!